Hvordan har mor og far Pettersson da nå etter at Ann-Sofie ble nummer 4 i MGP? Vær så god, mor. Var det når vi føler ingenting? Nei, nei da, vet du hva. Jeg er så stolt. Kjempeflott. Det er gullfinale. Ja. Hallo. Ja. Vi hadde en vag drøm om gullfinale, og den er oppfylt. Ja. Så jeg er så stolt, så stolt. Ja. Så ikke litt skuffet heller over at det ikke ble i Malmø? Finns ingen skuffelse noe sted i kroppen min. Hvordan synes du klarte seg i dag da? Vet du hva, jeg synes det var veldig, veldig bra. Jeg følte at hun ga alt og kjempetrykk og ja nei, veldig, veldig, veldig bra. Ja. Hva skal det gjøre nå da? Vi er bedt på fest, men vi har mest lyst til å finne en krok og ta glass vin og være alene. Nei, vet du hva, jeg lengter etter å se henne litt jeg nå. Ja. Det skal bli godt å få tilbake til hverdagen. Jeg tror hun kommer til å... Det blir ingen hverdag. Det blir ingen hverdag. Jeg tror ikke det sto på dette her egentlig. Nei. Gratulerer med dagen. Takk i like måte, Sarpsborg. Takk.